President, jeg tenkte da å gå over fra egg til kylling. Det er for så vidt en naturlig utvikling, for å si det sånn. Og spørsmålet er da slik: landbruksnæringen etterspør hele tiden tiltak for forbedret lønnsomhet. En økning av konsesjonsgrensen for kyllingproduksjon fra 125 000 til 135 000 ville gitt produsentene en forbedret og mer effektiv utnyttelse av investeringer og sterkt forbedret lønnsomhet. Samtidig vet en det er sterk etterspørsel etter og nærmest mangel på kylling enkelte steder i markedet. Hvorfor vurderer ikke statsråden i en slik situasjon en økning av konsesjonsgrensen? Statsråd Lars Peder Brekk, vær så god. Ja, uten at det forandrer spørsmålet, så er grensa 120 000 som utgangspunkt for denne diskusjonen, la det være sagt. Formålet med reguleringen av norsk svine- og fjørfeproduksjon gjennom husdyrkonsesjon er jo å hindre at denne produksjonen blir konsentrert på store industrialiserte enheter. Og en slik utvikling vil ikke være i samsvar med den familiebruksstruktur som vi har som mål for landbruket i Norge. Husdyrkonsesjonsreguleringen bidrar til at produksjonen spres på flere driftsenheter, og er ikke et virkemiddel i balanseringen av det norske markedet for svine- og fjørfeprodukter. Jeg vil i den sammenheng vise til at alle jordbruksforetak som ønsker det, kan starte opp produksjon med svin og fjørfe opp til grensen for konsesjonsfri drift, som nevnt er for 120 000 dyr per år. Eventuelle situasjoner med underskudd av svin eller fjørfe bør derfor i samsvar med formålet for husdyrkonsesjon føre til en spredning av produksjonen til nye jordbruksforetak, og ikke lede til en ytterligere utbygging på de bruk som allerede er kommet opp i konsesjonstaket. Underskudd av norsk vare kan eventuelt også dekkes ved at jordbruksforetak som i dag ikke nytter sin konsesjonsgrense fullt ut, utvider driften sin. Når det gjelder effektivisering, vil jeg for øvrig understreke at hver enkelt svine- og fjørfeprodusent innenfor rammen av sin konsesjonsrettighet fritt kan rasjonalisere sin drift. Jeg vil også understreke at dersom vi skulle vurdere å endre grensene for konsesjonsfri drift, så måtte vi gjennomføre en langt mer grundig og omfattende vurdering enn bare å basere oss på løpende endringer i produksjon og forbruk av svine- og fjørfeprodukter. Det som da måtte være et hovedelement, var en vurdering av framtidig struktur innenfor kraftfôrbasert husdyrhold i norsk jordbruk. Så ut fra de momentene jeg her har nevnt, så finner jeg ikke grunnlag for å endre grenser for konsesjonsfri drift av kylling. Svein Flåtten til første oppfølgingsspørsmål. President, jeg takker for svaret. Jeg er selvsagt klar over at man fritt kan effektivisere så mye man vil på de forskjellige brukene. Men det som er poenget, slik jeg forstår de som driver da stort med kylling, det er lønnsomheten i relativt store enheter. Den må, som i all annen industriell produksjon, opp under et visst tak for at man skal få lønnsomhet. Og kan jeg da forstå statsråden dit hen at han egentlig offrer lønnsomheten i betydelige store virksomheter til fordel for at man kunne sette i gang dette i mer familieeide produksjonsbedrifter, som da kanskje heller ikke vil nå den lønnsomheten vi alltid er etter i landbruket? Statsråd Lars Peder Brekk, vær så god. Ja, det er riktig nok slik at man kan oppnå høyere lønnsomhet ved høyere omfang i driften, som også representanten Flåtten understreker. Det som har vært utgangspunktet for grenser for konsesjonsfri drift, har jo vært at vi ønsker å spre det på en aktivitet stort sett over hele landet. Kyllingproduksjonen er imidlertid relativt samlet i 3 områder: Østlandet, Trøndelag og sørlige delen av Vestlandet på Jæren. Kyllingproduksjonen er i stor grad også regulert gjennom avtaler mellom leverandør og markedsregulator eller videreforedler. Og jeg oppfatter at det også i kyllingproduksjonen i dag begynner å bli bra lønnsomhet innenfor de rammer en har der. Jeg skal aldri utelukke endringer i grensene. Det vil være et poeng som en må se på videre fremover. Og som jeg sa, underlegges omfattende vurdering. Men slik situasjonen er nå, mener jeg det ikke er riktig å gjøre det. Svein Flåtten til andre oppfølgingsspørsmål. Ja, takk, president. Dette er en interessant bedriftsøkonomisk diskusjon. Jeg håper statsråden kan forklare meg hvorfor det er slik at ved at de som driver stort, får anledning til å drive noe større og få økt lønnsomhet, hvordan kan det forhindre mindre enheter i å sette i gang og drive, kanskje lønnsomt, når som det står i mitt opprinnelige spørsmål, premisset er at det er underskudd i markedet?
Statsråd Lars Peder Brekk. Ja, balansen i markedet er et viktig utgangspunkt. Det er jeg helt enig med representanten Flåtten i. Og det som er situasjonen, har vært situasjonen, er jo at det har vært ubalanse i den grad at særlig i enkelte distrikter så har det vært en høyere produksjonspotensial enn det etterspørselen har gitt grunnlag for. Det har vært situasjonen frem til nå. Så er det slik at det kan endre seg. Det har med etterspørselen i samfunnet, det har med matvaner å gjøre, det har med hvordan utviklingen vil bli på det området som på andre områder. Jeg er opptatt av at vi skal bruke denne muligheten gjennom konsesjonsregelverket til å sikre at flest mulig får ta del i muligheten til å drive denne type produksjon. Og i og med at det er rimelig god lønnsomhet innenfor de rammene du har i dag, så er det viktigere å la dem som er innenfor ordningen, og som har mulighet til å øke kapasiteten, og øke fremfor å øke rammene, slik representanten Flåtten understreker og foreslår.